tror jeg var 8 år, jeg, når jeg hadde hoppski første gangen. Jeg har en hel karriere sånn sett, eller et helt liv på hoppski, og det er jeg stolt av. En historisk prestasjon av en debutant i verdens tøffeste hoppkonkurranse. Mitt sportslige høydepunkt var definitivt hoppuka 2006-2007. Det er veldig morsomt å slå gjennom og bli kjent og få til målene sine. Men konsekvensen ble jo litt at hobby ble til jobb. Dette handler jo litt om at jeg takker nei til, til landslagsplassen i år. Så får vi se hva det kommer til å ha å si. Jeg tror eneste gangen noen har sett meg danse, det var nok det jeg gifta meg. Det var fryktelig moro, om det var så bra, det vet jeg ikke. Det er klart å danse, det er det. Kroppen min funker ikke til dans, den er laget til noe helt annet. For det er noe jeg absolutt ikke kan, og det blir litt som å bare hoppe ut i det. Men jeg tenker hvis jeg kommer ut av det og har lært å danse, da. Det ser veldig gøy ut. Det er kult å kunne danse. Så drømmer jeg selvfølgelig at jeg er i finalen. Kan Anders Jakobsen og Elena Bokoreva Vilserud komme til dansegulvet for sin cha-cha-cha? Cha-cha-cha. Fantastisk, det er jo kjempegøy. Christer, hva er dine umiddelbare tanker etter denne? Fyrverkeri og hofter er det i hvert fall, og du har dessutom dynamikk i det, så jeg håper aldri mer at du sier at du ikke er egnet til å danse, utan din kropp skal gjøre noe annet. Og det her var veldig, veldig bra, altså. Karianne. Ja, Anders, jeg leste på en eller annen blogg eller noe sånt at du ønsket å presentere en cha-cha som var kul og med masse personlighet. Og det gjorde du så definitivt. Og det var ikke bare det, vet du, men du hadde skikkelig bra bevegelsesmønster og var så dead on på timingen hele tiden i tillegg. Så dette ble veldig bra. Takk. Du, dette her, etter de kommentarene her, så må vi bare rett og slett ta en ordentlig Holmenkollen-bølge for Anders og Elena! Christer Tornell ble rørt, og Karianne, ja, hun ble beveget, hun også, å se på Anders. Han går i spagaten mellom beina til Elena i program 1. Stem Anders og Elena videre ved å bruke nummerne som står på skjermen nå. Ja, dette var jo helt rått, Anders. Ja, det er kjempegøy. Fantastisk. Du er flink. Ja, selvfølgelig er du flink. Du er kjempeflink du også. Og så går det altså ned i spagaten midt inni der. Det er helt tøft. Ja, myk mann, man bruker de fordelene man har. Ja, så myk mann. Ja. Skal vi se om dommerne er enig med meg her? Ja. Ja, mine damer og herrer, la oss få dommernes poeng.
Trine Deli Kleve. Ja, dette var bevegelser som passer meg. 9. Tor Flesvig. Marianne Stensen Gulliksen. 8. Og Christer Tornell. 9. Ja. Det bra. Kommentar. Det fantastisk. Ja. Ja, det, ja. Det var jo fortjent da, absolutt. Katrine, du lille vakre vene ute i den store salen. Du kan sikkert høre meg. Jeg tror du sitter nå ved siden av fan, av stort fan av Anders. Det gjør jeg, Ingvar, for jeg sitter her med lillesøsteren til Anders, nemlig Lisa. Og hva syns du om denne cha-cha-chaen til Anders? Kjempebra. Ja, var det ikke det? Ja. Ja, veldig. Visste du at den klarte å gå i spagaten sånn, eller? Ja. Gjorde det? Men du, kommer du til å stemme masse på Anders nå? Ja, det skal jeg. Ja. Men du, jeg har også hørt rykter om at det en annen deltaker som du kanskje kommer til å stemme litt på. Kanskje. Kanskje. Og hvem det? Rune Larsen. Ja, du veldig glad i Rune Larsen. Ja. Ja. Men vet du hva? Det veldig bra, for sånn det Skal vi danse. Vi kan faktisk stemme både på 1 og 2 og 10 deltakere hvis vi vil det. Men allikevel, Yngvar, så tror jeg at Anders og Lena, de trenger hjelp fra de der hjemme. Ja, det kan faktisk virke sånn. Det var liksom ikke mye støtte fra familien der, egentlig. Det var ikke det. Ja, jeg var veldig fornøyd, jeg. Ja, du var fornøyd, ja. Ja, tusen takk, Lisa. Ja, ok, ja. Her kan altså Anders ikke regne med som veldig stor støtte fra familien, da. Det din stemme som hjelper han og Elena til topps i årets Skal vi danse. Send tallet 5 til 26 400, eller ring nummeret på skjermen.